Kjære Kristi menighet, nåde være med deg, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. La oss be. Kjære gode Herre og Frelser, vi takker og lover deg for all din nåde imot oss. Takk, Herre, at du sørger for oss i alle ting. Takk, Herre, at når du er vår hyrde, skal vi intet mangle. Nå ber vi, Herre, at du vil være hos oss med din hellige ånd, og at du vil åpne våre ører, at vi hører rett, for at vi også må tale rett om deg. Det ber vi, Herre, i ditt eget navn. Amen. Det hellige evangeliet for 16. søndag i treenighetstiden står skrevet hos evangelisten Markus i det 7. kapittel, og vi leser fra vers 31. Da Jesus dro bort igjen fra bygdene ved Tyrus, tok han veien gjennom Sidon til Galileasjøen, midt igjennom Dekapolis-landet. De førte til ham en mann som var døv og hadde vanskelig for å tale, og de ba ham legge hånden på ham. Han tok ham da med seg avsides, bort fra folket. Han stakk fingrene i ørene hans, spyttet og rørte ved tungen hans. Han så opp mot himmelen, sukket og sa til mannen, Efata, det betyr lukk deg opp. Straks ble ørene hans åpnet, og tungens bånd ble løst, slik at han talte rent. Han bød dem at de ikke skulle fortelle dette til noen, men jo mer han forbød dem det, dess mer gjorde de det kjent. De var overmåte forundret og sa, han har gjort alle ting vel. Han gjør det så at både døve hører og stumme taler. Dette var ordene, hellige Far. Hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Med det vi hører i dagens tekst, så er vi kommet til den perioden i Jesu liv der han gradvis begynner å trekke seg tilbake fra folket. I det foregående så har vi hørt om helbredelsen av datteren til den kananittiske kvinne, og forut for det beretningen om brødunderet når Jesus metter de 5000. Og det ser ut til at brødunderet utgjør noe av et vannskille i Jesu virke. Dette ser vi i Johannes evangeliet 6. kapittel, for Jesus peker her på hvorledes han er det levende brød som er kommet ned fra himmelen for å gi verden liv. Og så sier han, den som eter mitt kjød og drikker mitt blod, han har liv, og jeg skal reise ham opp på den siste dag. Og dette vekker så voldsomt anstøt at folket vender Jesus ryggen, og dette skjer samtidig med at fariseernes fiendskap mot ham mer og mer blir uttalt og tydelig. Dette fører da til at Jesus stadig mer trekker seg tilbake fra folket, og når vi hører han drar opp mot Tyrus og Sidon, så er han egentlig utenfor det som er Israels egentlige landemerker. Han er i områder som i alt vesentlig består av en hedensk befolkning, og det Jesus ønsker å gjøre i denne tiden, det er å ha disiplene mye mer for seg selv, for å kunne undervise dem i fred, uforstyrret av stadig
pågang fra fiender med mange som har en helt annen agenda. Etter at den kananittiske kvinnens datter er blitt hjulpet, drar Jesus videre nordover mot traktene ved Sidon. Sidon ligger hele 4 mil nord for Tyrus, så han drar enda lenger inn i hedenske områder, og så drar han østover via Hermon til Dekapolis-landet. Dekapolis, det betyr 10 byer, og det var en politisk sammenslutning av 10 byer som i alt vesentlig lå øst for Jordan, i områder som i dag tilhører sydlige delen av Syria og nordlige delen av Jordan. Så også her er det en hedensk befolkning, og de talte gresk i disse områdene. Så Jesus befinner seg altså utenfor Israels landemerker, men han er likevel kjent. Ryktet om ham har tydeligvis også nådd inn blant hedningene som bor i områdene omkring. Og vi skal være oppmerksom på at noe av det som ligger i at Jesus nå trekker seg tilbake, det er et tegn på at nå holder lysestaken på å bli flyttet. Den holder på å bli flyttet fra Israels folk, og skal altså gå over til hedningene. Den del av det jødiske folk som omvender seg, blir den lille rest. Slik vi hører Paulus omtale dette i Romerbrevet. Men dette er altså situasjonen. Jesus er altså kjent også utenfor Israels landemerker. Og nettopp derfor er det folk er oppmerksom på ham når han kommer, og de fører til ham en som er døv og så godt som stum. Det er jo slik at døve, de har meget vanskelig for å tale, og det er det ordet i grunnteksten også betyr. Han var tung i melet, ville vi sagt det. Jesus tar ham avsides. Og dette er det første vi skal merke oss. For dette er noe som ser ut til å være en grunnleggende regel når Herren vil inn til mennesker. Han må få ta oss avsides. Så lenge en befinner seg midt i livets mange ting, så er det så mye som drar på oppmerksomheten at Jesus ikke får riktig få et menneske i tale. Det neste vi hører er at Jesus stikker fingrene i ørene hans og spytter på tungen og berører tungen hans. Dette er en form for tegnspråk overfor en som er døv og som ikke kan høre det som Jesus har å si. Så via tegnspråk så er det altså at Jesus formidler til ham noe av det som ligger foran. Og så sier han altså sitt Efata. Det er et par steder i evangeliene at det er bevart Jesu ord på originalspråket. Vi har det her, og vi har det i forbindelse med at Jesus oppvekker Jairus datter, der Jesus sier «Talita kumi», «Pike, stå opp» eller «Reis deg opp». Og så har vi Jesu ord på korset. «Eli, Eli, lama sabachthani». Det er tydelig at disse ordene fra Jesu munn har satt seg slik i bevisstheten til
alle dem som hørte det, at de bevarer det på grunnspråket. Jesu ord har gjort et sånt inntrykk at de, så å si, må videreformidle det i sin bokstavelige form. Og så er det altså at Jesus sier dette Efata. Jesus, vi legger merke til, Jesus ber ikke til Gud, men han befaler. Fordi Jesus er jo Gud kommet i kjøtt og blod, og er derfor den som med sitt ord har den makt som ligger i Guds ordet, som lød allerede i begynnelsen. Bli lys, og det ble lys. Det står i Salme 33, han talte, og det skjedde. Han bød, og det sto der. Og det er dette som ligger i Jesu ord også. Han behøver ikke å bønnfalle Gud. Nei, han befaler. Og så lyder skaperordet fra hans munn, og det skjer som han taler. Og ikke bare er det så at mannen får hørselen tilbake, han får også sin fulle taleevne. Vi har kanskje møtt døve mennesker som strever med å få til å tale. De klarer ikke å tale rent. Men her sies det uttrykkelig at på et øyeblikk så taler han rent, klart, tydelig. Vanligvis vil jo dette ta et stykke tid før en døv eventuelt, hvis han får hørselen tilbake, kan lære å tale rent. Men her skjer også det på ett øyeblikk. Og i dette er det vi ser Jesu guddomsmakt åpenbares. Det underlige som vi hører her, i tillegg også en rekke andre steder i Markusevangeliet, det er særlig Markus som understreker dette, det er at Jesus forbyr at dette skal viderefortelles. Årsaken er at Jesus vil ikke først og fremst ha oppmerksomheten rettet mot det som vi kaller for det sensasjonelle. Det er jo alltid noe som vekker folks oppmerksomhet og interesse, men den gjør også samtidig folk opptatt av helt andre ting enn det Jesus søker å bibringe oss. Han er ikke kommet for å vekke sensasjon. Han er kommet for å frelse det som er fortapt. Noe som han understreker på ny og på ny. Og nettopp dette er det vi også ser alt for ofte avvises. Nå er det slik at det Jesus her gjør, det er samtidig bildet på det som er det aller mest nødvendige at Herren får gjøre i et menneskes liv i åndelig forstand. Det er ingen befalinger vi hører hyppigere i vår Bibel enn denne befalingen. Hør. Hør Herrens ord. Denne befalingen lyder av to grunner. Og den lyder så ofte som den gjør av to grunner. Den første grunnen, det er det at hele et menneskes frelse, hele et menneskes evige liv, det er avhengig av dets hørsel. Skal et menneske bli frelst, så skjer det ene og alene gjennom det å høre Guds ord. Det skjer ikke på noen annen måte. Den andre grunnen til at denne befalingen lyder så hyppig og så sterkt i vår Bibel, det er at det å høre,
det å høre Herren ser ut til å være noe av det aller vanskeligste som finnes. Om igjen og om igjen ser vi i Skriften, og om igjen ser vi også erfaringsmessig det skjer at mennesker hører og hører og hører likevel ikke. De har hørsel, men det ordet som lyder fra Gud, det når aldri inn, slik at det blir tatt imot, forstått og blir til hjelp, til omvendelse og til frelse for et menneske. Hør, det er nøkkelen i den hellige skrift til alt annet. Og derfor lyder altså denne befalingen. Det ser ut til at dette hør altså er utrolig vanskelig, har utrolig vanskelig for å bli tatt på alvor. Ikke minst i vår tid. Det er tusen ting som kaller på oppmerksomheten. Så Herrens ord blir vanskelig hørt. Og jeg tror det gjelder om vår tid nøyaktig det samme som vi hører om i Samuels dager. Herrens ord var dyrt i de dager. Det blir så lite hørt. Om Israel sies det hos profeten Jeremia, når Jeremia skal summere opp Herrens virke og Herrens stell med folket. Så sier Herren, herskarenes Gud, Israels Gud, legg bare til brennoffer til deres slakteoffer og kjøtt. For den dagen jeg førte deres fedre ut av landet Egypt, talte jeg ikke til dem om brennoffer og slakteoffer. Men dette var det bud jeg ga dem. Hør, hør på min røst, så vil jeg være deres Gud, og dere skal være mitt folk. Mange synes at dette høres underlig ut, for Gud innstiftet jo vitterlig, da folket var samlet ved Sinai, så innstiftet jo Gud virkelig offertjenesten. Hvordan kan Herren da si, jeg ga ikke befaling om offer og brennoffer? Jo, årsaken er det at offrene i det gamle testamentet ikke er en befaling, en gjerning som Israel får beskjed om å oppfylle for så å si å tilfredsstille Gud. Offrene i det gamle testamentet er det vi kaller for nådemidler. Det er altså ikke en befaling Gud gir, men et middel gjennom hvilket Herren kommer til sitt folk og formidler til dem syndenes forlatelse. Det er altså et nådemiddel, ikke en befaling etter loven. Det er det som ligger bak det Jeremia sier her. Og så sier Herren, men dette var det ord jeg sa til dere. Hør på min røst, så vil jeg være deres Gud, og dere skal være mitt folk. Og nettopp dette er det første Israel får høre når de står under Sinai. Herren kaller Moses opp på folket, opp på Sinai berg, slik som vi leser i kapittel 19 i 2. Mosebok. Og så sender han Moses ned igjen til folket med dette ord og dette løftet. Dersom dere, i våre bibler er det oversatt, dersom dere lyder min røst, da skal dere være min eiendom fremfor alle folk. Når vi hører en sånn oversettelse, så tenker vi å lyde Herrens røst, det er noe som har med loven å gjøre. Vi adlyder befalinger, og så er det lydighet mot loven som er betingelsen for at en får være Guds folk. Men i grunnteksten så står det annerledes. Der står det, dersom dere hørende hører min røst, da skal dere være mitt folk. Dette er den sterkeste måten å si noe på i
Bibelens grunnspråk i hebraisk. Og hørende høre. Du kunne godt oversette det med der som du virkelig intensivt hører og lytter, da skal dere være mitt folk. Og det er dette Jeremias her viser til i denne teksten. Dette er den befaling jeg ga dere. Dersom dere hører min røst, da skal dere være mitt folk. Og så trekker i fortsettelsen, så sier Jeremias, Herren sier til dem, dette skal du si til dem, dette er det folk som ikke har villet høre på Herrens røst. Når Jeremia likesom skal sammenfatte frafallet i Guds folk, så sammenfattes det ved hjelp av disse ordene. Dette er det folk som ikke har villet høre. Høre Herrens røst. Det mest avgjørende Herren kan gjøre for et menneske, det er det å åpne et menneskes øre, så det begynner å høre. Høre på ramme alvor. Høre Guds ord. Høre det slik han sier. For Herren har jo gitt et veldig løfte knyttet til dette, slik vi leser det hos profeten Jesaja i det 55. kapittel. Hør, så skal din sjel leve. Det evige livet er nettopp knyttet til det å høre dette ord. Fordi dette ord har en livgivende kraft og en livgivende makt i seg, som intet annet har. Det evige liv kommer ikke av noe vi kan foreta oss, utrette eller gjøre. Og derfor står det ikke «gjør, så skal du leve», men det står «hør, hør, så skal du leve». Det er hemmeligheten i alt Guds rikes liv og virke. I den 81. salmen så hører vi Herren sukke. Det er slik i to av salmene i det gamle testamentet, salme 50 og salme 81, der hører vi Herren sukke. Sukke over sitt folk. Og han sier, det sier slik, mitt folk hørte ikke min røst. Israel ville ikke lyde meg. Så lot jeg dem fare i sitt hjertes hardhet for at de skulle vandre i sine egne onde råd. Og om Israel ville høre meg, om mitt folk ville høre min røst. Når vi ikke vil høre Herrens røst, så lar han oss gå våre egne veier. Og det er veier som går til grunne. Men der Herrens folk gjør slik Herren sier, hør min røst, der gir han også dette tydelige løftet. Og om mitt folk ville høre meg, snart skulle jeg da kue deres fiender og vende min hånd imot deres motstandere. Jeg ville fø dem med den beste hvete, mette dem med honning av klippen. Da får folket alle Herrens løfter, kan ta det til seg, for da vil Herren selv ta seg av dem. Det er derfor vi hører Hebreabrevet i det tredje kapittel så innstendig legger det inn over menighetene. I dag, om du får høre Herrens røst, da forhør det ikke deres hjerte. Å høre, det er nøkkelen til alt Guds rikes arbeid. Og der dette får lov til å skje, at Jesus får åpne et menneskes øre, der løses også dets tunge. For nøkkelen til å tale rett i Guds rike, det ligger i det å først høre,
Bare den som hører rett, kan tale rett. Og så hørte vi det lest fra Salme 40 om han som fikk hjelp. Jeg biet på Herren, da bøyde han seg til meg og hørte mitt rop. Og han dro meg opp av fordervelsens grav, av det dype dynn. Her er det en som er dratt opp og har fått satt sine føtter på klippen. Og så sies det, han la i min munn en ny sang. Den nye sangen, hva er det for noe? Det er ikke en ny låt etter siste skrik. Den nye sangen, det er den sang som gis ovenfra, fra Herren, ved at et menneske har fått høre det ord som gir frihet og frelse fra synd. Det er den nye sangen. Da lyder den. Og den nye sangen kan godt si nettopp det som vi hørte i det siste verset i dagens tekst. Den taler om Jesus. Den taler om Jesus og sier han har gjort alle ting vel. Den synger om hans godhet, om hans miskunnhet, om hans nåde. Det er den nye sangen. Han har gjort alle ting vel. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.